Nå som partene har forlatt forhandlingsbordet og ikke vil snakke med hverandre, hvilke mulige scenarier ser vi for oss fremover da? Hvis palestinerne smarte, og ofte så de jo ikke det, så de greier jo ikke å stå sammen om noen ting, så hadde de sagt, ok, Israel, dere vil så gjerne okkupere oss, kontrollere oss, gjør det, ta oss imot og gi oss statsborgerskap, for det slutten på Israel. Hvis Israel ikke vil dele landet, så ikke Israel lenger et jødisk demokrati. Da må det være en stat for alle innbyggerne, også for palestinerne, og da kommer jødene i mindretall om ikke så mange år, og det slutten på den israelske staten. Det den jødiske staten, det et scenario. Et annet scenario